Når du skal møte en ny klasse, så er jo egentlig nummer én å bli kjent med dem og skape trygge sosiale rammer. Det er jo grunnmuren for et godt læringsmiljø. Og da har vi her, jobber vi med noe som heter makkerskap, som fungerer veldig bra. At vi setter elevene i grupper på fire, hvor det er på en måte to par som er makkere, og så er det også en makkergruppe som skifter gjennom året. Da blir hele klassen kjent med hverandre. Og det er også veldig lett for meg som lærer, og så er det en sånn praktisk å bare si, ja, da snakker dere litt i gruppa, eller med makker. Det gir en sånn veldig metodefrihet egentlig, eller sørger for at elevene får mye variasjon i hvordan de jobber, og med hvem de jobber, samtidig som de blir trygge.